Hei, hva er en overt narsissist? En overt narsissist, eller en åpen narsissist, som jeg vil si på godt norsk, er også kjent under flere navn, også grandios narsissisme. Og denne typen narsissisme er det de fleste forbinder med en narsissistisk personlighet. Og trekk ved en overt narsissist er 1. Utegående, 2. Arrogant, 3. De har krav på alt, 4. Aggressiv, 5. Har et overdrevet selvbilde, 6. Trenger å bli hyllet og beundret, 7. Utnyttende, 8. Konkurrerende, 9. Mangler empati. Det antyder også at personen med overt narsissisme er mer sannsynlighet å ha det bra med seg selv, og mindre sannsynlighet for å oppleve ubehagelige følelser som tristhet, bekymring eller ensomhet. Personer med overt narsissisme kan også ha en tendens til å overvurdere sine egne evner og intelligens. En studie antyder også at overt narsissisme kan få seg selv til å overvurdere sin egen emosjonelle intelligens også. Takk for meg.